Hei, velkommen til en ny episode av Suit and Carrot på nye eventyr. Vi skal ta et Guardian Tempel i dag. Ja. Jeg vet ikke om jeg klarte. Jeg er fortsatt redd på havet. Men det er vel egentlig ikke noe skummelt i Minecraft-havet. Nei, pluss at vi har jo klart oss hvis vi dør. Vi har ikke fått mining for tidjan da, så hvis de får løsne båten... Denne tingen på skjermen hver gang jeg får sånn fatig. Kommer ikke ned. Må jeg drepe han? Ja. Jeg dør jo. Jeg liker ikke denne tingen som kommer på skjermen. Breathing pause. Hva da? Jeg bare gjør som du gjør. Jeg blir litt stresset. Det er vann. Ok. Hvor er neste? Oh my god, det er en T-sonjævel. Herregud. Ja. Fem båten litt lenger unna. Jeg vet ikke hvor båten min er. Men hvor er neste som fyr? Det er det jeg skal på utsiden til tempelet og se nå. Og hollandammers bruker å stikke ut. Ser du med? Han er her bortpå. Ok. Jeg mister båten min, og jeg dør. Ja, vent da. Her er båten din. Der. Au, jeg hadde visst båten din. Jeg blir fortsatt angrepet. Hva er det som skjer? Det er jo de luringene. Hjelp! Vi skal ratt ned her. Bare la meg heal litt. Ja. Please, vent på meg. Okay, vi går. Oi, ja, han var her. Hjelp. Båt. Hvordan er han? Jeg vet ikke om du ser engang. Jeg må bare bort og hele litt. I see it. Jeg kommer til å dø her nede. Ja, jeg måtte opp og hele, for at jeg var jo stand der. Jeg kommer til å dø. Oh my god! Nei! Det er mitt. Takk Gud for keep inventory. Vi går igjen. Det var veldig mange sånne guardians. Og du drept han. Ja, men jeg må... hele... Der fikk jeg noe skjerm igjen. Jeg hatet det der. Jeg har kun to melk igjen, så nå må vi på en måte vite hvor den siste er før vi begynner å mine gjennom tempelet. Ja. Det var det da. Ja. Sier du at han kan stikke ut av tempelet? Ja, halen hans bruker fekt ut av tempelet. Er du nede og svømmer du, eller? jeg visste det. Men jeg ser ingenting. Jeg tror den er rett under det. Jeg har en delfinboost-ting. Ja, det er noe bra. Jeg satser på at den er inne her. Eller? Han bare har litt luft. Nei. Ja, jeg må satt ut deg dør, eller to. Tror jeg. Pust. Men jeg har melk, så jeg kan gjøre miningen. Ja. Jeg bare... nei, nå fikk jeg den mining på tilskra. Vi trenger kanskje ikke... Det er så skummel ting. Ja. En her, da. Han er ganske svær. Han er her! Oh my god, det er skatt. Oi, unnskyld. Au! Det er ikke å slå med! Nei, jeg må puste. Jeg må luft. Kan du sette ut dør her, så jeg kan få luft snart? Ja, men jeg er ikke der borte. Jeg svømte tilbake. Hvor er han ut? Jeg drepte han. Dør. Oh my god, slapp meg inn luft. Jeg er nesten død. Jeg må heal. Ja, sånn. Hallo. Har vi drept alle? Nå er det ikke bare tre. Jo. Nice. Herregud. Easy peasy. Nå må vi vente til den, eller ha ei melk igjen. Jeg har faktisk to, og så har jeg bøtt av vann. Jeg har samlet meg bøtt av vann. Du har to svamper da. Hæ? Du har to svamper, sikkert. Nei. Hæ? Har vi mistet to da? Det er bare en svamp. Jeg har ikke fått noen. Da må vi finne de svampene vi har mistet.
Ja, men skulle ikke det ha vært her inne? Er det droppet de svampene, liksom? Ja, de droppet en svamp hver. Ja, jeg har ikke fått noe fra dem. Nei. Jeg kan gå og sjekke opp i toppen da, for da er vi sikkert... Nei, det er ingen svamp i min inventory. Null nada. Jo, men er det ikke et sånt rom med svamp? Jo, det er sjeldent, men det kan hende at vi finner det. En gull? Oi, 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 oi. Jeg skjønner ikke dette. Hvorfor spawner jeg så sykt mye på innsiden til å... Au. Takk, delfin, for at du redda meg. Hvor kan man finne et sånt svamprom, hvis det er? Du må bare late. Christ. Men vi trenger jo sånne lys, gjør vi ikke det? Jo, men da må vi lage farm. Ja, men det er jo litt lys her, så jeg tar noe med de jeg ser. Ja, ja. Nå blir det veldig mørkt, jeg finner det veldig mørkt. Åh, du har tatt gullet, ja. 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 Jeg tror at jeg går i cirka. Jeg tror jeg dør. Nei, ikke da. Au, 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 drukna. Jeg er ikke noen fan av det her. Jeg skulle til å si det, ingen så det var så langt. Jeg er død. Ja, jeg kom på det. Det var litt synd hvis det ikke er svamperommet her, da. Jeg vet ikke hvor jeg har vært. Det er et problem. Men du bare er heldig bort. Jeg vet liksom ikke hvor jeg har vært. Jeg fant et svamperom. Tror du det? Så kan det hende at, ja, hvis du finner et til da. Hvis vi er så heldige at vi finner et til. Hvor du er hen? Litt usikker. Jeg går i sirkel. Jeg ser døra overalt. Jeg bare minet meg gjennom veggen til jeg fant det jeg ville ha, skulle jeg si. Jeg har ikke peiling på hva jeg er her. Og nå drukner jeg. Dør! Det er ikke så greit med sånn frykt for vann. Hav. Nei. Det er litt stressende. Jeg vil se, da har jeg tatt ut alle svampene her. Nå er det totalt 30 stykk. Nice. Jeg vet fortsatt ikke hvor jeg er, eller hvor du er, eller hvor noe er. Jeg ser deg. Jeg synes du så det. Ah. Og dette er utsiden av tempelet, det var dum i det. Her så. Du er en. Jeg så det jo nettopp. Ja, jeg er under det. Du står inne i dør. Hallo! Hallo! Her så. Jeg vet, det er ute kanskje. Neida. Er det i midten? Ja, yeah. Oi faen, vi har kommet til midten, vi. Hvorfor har jeg mistet sånn ish-lyd på Minecraft? Det er ikke greit. Det vet ikke jeg. Åh, er det du som kommer? Ok. Hei. Hallo. Hvorfor kan jeg ikke satt ut deg i døren? Åja, der er. Sånn. Skummelt. Men nå har vi svamper. Og vi har litt. Og jeg har mistet lyd på Minecraft, litt. Jeg kan ikke høre at de spiser og sånne ting, men jeg kan høre at de åpner og lukker døra og sånn. Weird. Ja. Hvis du summer ned her, da. Oi. Hæ? Ah. Hvis vi er uheldige, liksom, så er det faktisk ikke noe mer svamperom. Det er jo litt dritt. Vi får bruke det vi har.
I did something stupid. Herregud, her var det slapp meg inn! Slapp meg inn! Ja! Har du ikke døra? Jo, men jeg kunne jo bare bruke din. Ja, men det er ikke plass til begge to. Det var det. Men grunnen til at jeg satt døren sånn er for at de ikke har mulighet til å angrepe meg når jeg er inne i døren. Men er vi ferdige her da? Jeg vil ut. Jeg vil ikke være i havet mer. Ja. Og her kjennes Drowns også som skal besøke oss. Og det er de zombiene. Ja. I'm out. Goodbye. Ja, da sjekker ut båten da. Sjekker du ubåten? Ja. Why not? Jeg har sett fast i båten min! Ja, det gjør jeg også. Har du alt nå, så jeg ikke får se noe? Ja, det var bøker og noe fjære. Og du kan se i den kista. Det er mat. Hva er poisonous potato? Sånn som du får skadet opp. Jeg trenger ikke mye gunpowder. Apropos får... det, vi må bygge et større lager til gunpowder, for det er fullt. Kåpe. Det er en skatt her. Det er en skatt her. Hvor hen? Her er en plass. En skatt? Ja, jeg fant et sånt brev. Under her nede, liksom? Ja. Cirka akkurat her. Ja, cirka akkurat under du. Her. Hvorfor er det så langt nede? Det er ingenting her, jeg får litt sånn... Jeg fant den... Hoop, hoop. Hva er hard of the sea? Det er sånn vi lager sånn kondiet, så vet du. Jeg tar den med. Jeg trenger ingenting av den du ser. Det tar jeg. Ja, jeg går opp. Jeg har drukning. Hav. Hav funker ikke for meg. Jeg leker ikke at jeg er dingsemo, så jeg kommer og tar kyllingene våre sånn, sånn. Det er ikke greit. Ulvene? Ja. Kylling og seva. Ja. Synes de er ganske slamm. Men skal vi begynne å tømme vann her nå? Ja. Ja. Dessverre. Dessverre. Mykje jobb. Men det blir en timelapse. Ja. Let's go! Så da er jeg ferdig å tømme vannet, fjerne tempelet og grev ut der nede. Jeg måtte dessverre gjøre det helt alene, for Karoline dukket ikke opp den resten av uka, så jeg har gjort alt det her. Oh my god, Alina. Jeg ville ikke være nede, for det spånet så djevelsk mye slime. Så det må jeg selvfølgelig få fiksa med noen slabs eller carpets eller noe sånn fancy fancy etter hvert. Så i neste episode så skal vi bygge en guardian farm.
Ser frem til å få det, så vi kan få alle disse lysene vi trenger til det store hullet der vi har creeper-farmen. Men da avslutter jeg her. Hvis du vil se mer, abonner på kanalen min, like videoen, kommenter hvis det er noe du vil si. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!